Hei, jeg heter Ola Danielsen, og jeg bor her sammen med Anita, min samboer, og Roar, sønnen vår, har jo da flyttet ut. Vi har bygd huset på Gandal ved Stokkelandsvannet. Det ligger 5 minutter fra Sandnes by, og vi har bodd der i 1,5 år nå. Når Anita, da, min samboer, fikk mulighet til å kjøpe denne tomta, så var det jo en mulighet som ikke ville gi slipp på, skulle jeg til å si, på grunn av beliggenheten. Nei, det var jo en skråtomt som var litt kanskje vanskelig å finne noe hus som ville passe akkurat sånn som tomta var. Det var der Blinkhus var veldig flinke til å komme med masse løsninger for å få dette til å passe inn, da. Der var det jo et par modeller, både Haugesund og Karmøy, som ble på en måte miksa litt i sammen. Så ble det jo gjort en del justeringer i tillegg, da, som vi føler jo egentlig at vi har fått et eget hus som er på en måte arkitekttegnet av, egentlig. I stua, ja, så er det jo utsikt til Stokkelandsvannet og naturfri område. Så det er veldig godt da, med store vinduer, så du på en måte føler du sitter ute og får naturen inn. Så det er veldig, veldig behagelig, og du kan senke skuldrene når du kommer hjem fra jobb og setter deg i stua. Kjøkkenet brukte vi jo veldig mye tid på for å på en måte få det akkurat sånn som vi hadde ønsket, med kjøkkenøy, innebygd nisje i høyskapet, og også nisje i øya, for å på en måte gjøre det litt mer interessant og litt mer spennende. I taket så har vi jo valgt eikespilet, som er litt både estetisk og litt for å få akustikken og dempe lydnivået raskt, som gjør at det blir mer behagelig å både snakke og høre musikk. Prosessen med Blinkhus har vært veldig behagelig og utrolig flinke å jobbe med fra starten og til overtagelsen. Det var nesten som jeg kunne ha gjort det en gang til. Men nå skal vi bo her til vi ikke klarer å gå lenger. Det var veldig kjekt å jobbe med Blinkhus, og de var veldig imøtekommende på alt, altså. Og enkle å forholde seg til. Blinkhus er jo veldig flinke å ta vare på kundene. Sånn, når du kommer inn der og de er på, og de sier at dette skal vi få til, så blir du litt sånn, da vet du at de prøver å gjøre det beste for kundene og finne løsninger der kanskje kunden ser et problem. Og da har de alltid vært enkle å forholde seg til og få kontakt med. Og når du ringer, så er de på telefonen med en gang, og de hjelper deg så godt de kan. Og de er veldig flinke med å kundebehandling, da. Så vi har jo hatt andre personer vi har truffet som skal bygge, og som vi har ordnet det slik at Blinkhus har fått det oppdraget, da. Så det er veldig kjekt å kunne hjelpe til på den måten også, og når de har gitt oss så god service.